Takk, president. Jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til justis- og beredskapsministeren. Migrasjonsstrømmen over Middelhavet tar seg opp etter pandemien. Hittil i 2022 så har nærmere 100 000 ankommet Italia over Middelhavet. Også andre europeiske land opplever at den irregulære migrasjonen øker. Det ble gjennomført et ekstraordinært innenriksministermøte i Brussel den 25. november, og på møtet ble situasjonen langs migrasjonsrutene i Middelhavet og ulike tiltak for å bedre situasjonen diskutert. Hva var Norge sin posisjon i det møtet, og hva vil regjeringen nå gjøre for å øke beredskapen i møte med økt irregulær migrasjon? Statsråd Mehl. President, Norge deltok, som representanten peker på, i et ekstraordinært ministermøte i Brussel i slutten av november om migrasjonssituasjonen i Europa. På det møtet ble ikke bare situasjonen langs migrasjonsruten til Middelhavet, men også situasjonen på andre migrasjonsruter diskutert. Det er stor migrasjon over Middelhavet, men andre ruter til Europa er også viktige. For norske myndigheter er det helt sentralt at migrasjon skjer i ordnede former. Det å forebygge irregulær migrasjon er et langsiktig arbeid, og det krever samarbeid på internasjonalt og europeisk nivå. En effektiv returpolitikk for dem som ikke fyller vilkårene for internasjonal beskyttelse er helt sentralt i forebygging av irregulær migrasjon. Det er også viktig med retur av personer som ikke oppfyller vilkårene for opphold, og det er svært utfordrende for mange opprinnelsesland, og det er nødvendig med samarbeid både med Europa og med opprinnelsesland for å få det til. Norge legger stor vekt på at det skal være god kontroll på Schengens yttergrense, blant annet for å forhindre irregulær migrasjon, og for å få til det så er det viktig å delta i diskusjonene der hvor regelverk og retningslinjer utarbeides. Derfor deltar Norge også på ministermøtet i Brussel i morgen, hvor retur av personer uten lovlig opphold og samarbeid med tredjeland står på agendaen. Vi jobber også sammen med internasjonale partnere for å søke løsninger og bedre migranters situasjon i deres nærområder og underveis på ruten. Blant annet har regjeringen satt av en egen solidaritetspott som skal styrke arbeidet med varige løsninger for fordrevne i nærområdene, og på den måten unngå risikofylte reiser mot Europa. Norske myndigheter er i tillegg til det involvert i prosjekter langs migrasjonsrutene som skal bidra til at migrasjon skjer på en velordnet, trygg og regulert måte. Blant annet har vi sånne prosjekter på Vest-Balkan og i Tyrkia som har som formål å forebygge irregulær migrasjon. Vi gir også tilskudd til styrking av migrasjonsforvaltningen i opprinnelsesland i Afrika og til retur- og reintegreringsprogram i Afghanistan. Beredskap mot irregulær migrasjon er et løpende og svært krevende arbeid, hvor temaet for ministermøtet i Brussel i morgen blant annet er retur av personer uten lovlig opphold og samarbeid med tredjeland. Norske myndigheter deltar på det møtet for å ivareta norske interesser og bidra inn i diskusjonene om felles europeiske løsninger, sånn at vi står best mulig rustet mot fremtidig irregulær migrasjon. Lønseth. Takk, president, og takk til statsråden for svaret. Jeg er helt enig i at for å håndtere denne store utfordringen som er global, så trengs det et bredt internasjonalt samarbeid. Og det er også veldig viktig at Norge er til stede og deltar aktivt i de møtene som angår det her i EU. Jeg er glad for å høre at Norge også skal være representert på det møtet også i morgen, hvor det også er en oppfølging av det ekstraordinære møtet som var den 25. november. Til det møtet den 25. november så ble det presentert en 20-punkts tiltaksplan, hvor i og for seg en del av de tiltakene som statsråden var inne på, som handler om samarbeid med transittland og ha bedre sikkerhet for dem som faktisk har gått over, eller som legger på flukt over Middelhavet, også var tatt opp. Har Norge hatt noen konkrete innspill til de tiltakene som ble diskutert på det møtet, som også skal diskuteres i morgen? President, som jeg var inne på, så deltar Norge i de diskusjonene der hvor vi har tilgang. Vi er ikke EU-medlemmer, og likevel så er det viktig at vi er med i de møtene hvor migrasjon særlig står på agendaen, eller har diskusjoner med andre land som har interesse av samarbeid. Og jeg tok jo opp at det er en rekke ulike ting som er viktig i det bildet. Så dette ivaretas både underveis i ministermøtene, men også
gjennom den løpende dialogen som mellom Justisdepartementet og Norge opp mot andre land. Lønseth. Takk, president. Jeg er klar over at Norge ikke er medlem i EU, men vi er med i Schengen-samarbeidet. Og sånn sett så er det jo desto viktigere også at vi er med. Det er også bra at vi deltar i diskusjoner, men det egentlig går mer i om vi har noen spesiell posisjon i de diskusjonene, om det er noe spesielt Norge sørger for å bidra til at man kommer lenger i arbeidet på, eller om det er noe spesielt vi har påtrykk på, eventuelt vi er kritisk til, som statsråden også vil ta opp. Det vil være viktig også at Norge er tydelig. Vi har et godt internasjonalt renommé med å hjelpe mennesker som er på flukt, og det mener jeg at vi skal fortsette også å ta i EU. Er det noen spesielle posisjoner statsråden vil fremheve, og vil statsråden også delta på det møtet i morgen selv? Statsråd På møtet i morgen vil vi delta på statssekretærnivå. Det er ikke tidsmessig mulig for meg å få det til i morgen. Og det er viktig at Norge er representert. Derfor så er det også viktig at statssekretærer kan møte på lik linje med statsråder der det er nødvendig og hensiktsmessig. Norges posisjoner er at vi må ha et sterkt retursamarbeid. Det ønsker vi å bidra til. Jeg nevnte flere tiltak som er viktige i det arbeidet i mitt første innlegg. Vi har også i løpet av det siste halvåret sluttet oss til en midlertidig solidaritetsmekanisme for middelhavslandene, hvor vi har tilbudt relokalisering av 200 migranter fra middelhavslandene, hvor vi skal fordele det på Hellas, Kypros og Italia. Der har vi også tatt en aktiv rolle for å bidra til felles europeiske løsninger i en presset situasjon.